I denne snutten skal vi se på algebraens fundamentalteorem, som forteller oss litt om sammenhengen mellom løsninger til ligninger, komplekse tall og en del andre ting. Utgangspunktet er enkle ligninger. Hvis vi starter med en førstegradsligning som ser slik ut, så har jo den bare én løsning. Jeg kan flytte b nå på den andre siden og dele med a. Og da ser jeg at x lik minus b over a er den eneste løsningen. Hvis vi går videre til annengradsligninger, ax i annen pluss bx pluss c er lik null, så har vi jo ABC-formelen som sier at løsningene er gitt ved minus b pluss minus roten av b i annen minus 4ac delt på 2a. Og her har vi flere muligheter, som avhenger av fortegnet inni rottegnet her. Hvis det som står inni rottegnet her er positivt, så tar jeg jo kvadratroten av et positivt tall og får to positive svar ut. Så her har vi to reelle røtter. Hvis, skal vi sette et navn på det som står inni her, så skal vi kalle det for d, hvis d er større enn 0. Hvis d er lik 0, altså det som står inni roten her er lik 0, så er selvfølgelig også roten 0, så det står b pluss minus 0 delt på 2a. Så vi får bare én rot, nemlig minus b delt på 2a. I stedet for å si én rot, så sier vi ofte at det er sammenfallende røtter, for de to røttene som er gitt ved pluss og minus, faller sammen i det tilfellet. Så det er én rot, eller om dere vil, sammenfallende, dersom d er lik 0. Men hvis nå d er mindre enn 0, så har vi noe negativt inni kvadratroten. Det var forbudt i skolematematikken, men vi har jo lært om komplekse tall. Så det betyr rett og slett at her får jeg i ganger et eller annet, så hele sammensetningen her blir komplekse tall, og det blir 2 fordi jeg har pluss minus foran her. Så da har jeg to komplekse røtter. Så for førstegradsligninger hadde vi én rot. For annengradsligninger så har vi alltid to røtter, hvis vi strekker det litt på to måter. For det første tillater komplekse røtter, og regner én rot som to, fordi det er egentlig to røtter som faller sammen. Når matematikere på 1500-tallet begynte å løse tredje- og fjerdegradsligninger, så oppdaget de at tredjegradsligninger typisk hadde tre løsninger, fjerdegradsligninger hadde fire løsninger, hvis man tillot seg dette litt utvidede løsningsbegrepet. Så på 1600-tallet så begynte matematikere å spekulere på om det alltid var slik at en n-tegradsligning hadde n røtter, dersom man tillot dem å være komplekse, og dersom man tillot et eller annet med sammenfallende røtter. Så hypotese. En n-tegradsligning har alltid n røtter. Og hva skal vi si for noe da? Hvis vi tillater komplekse, og hvis vi regner samme rot som flere, dersom den forekommer ved slik sammenfall av røtter, kanskje vi bare skal si hvis vi teller riktig. Kanskje sette det i anførselstegn er ikke noe skikkelig matematisk utsagn. Så dette er utgangspunktet for det som etter hvert har blitt kalt algebraens fundamentalteorem, og som gir et bevis for at dette er riktig, og også en riktig tolkning av hva denne setningen vil si. Men før vi går løs på den setningen, la oss prøve å gå motsatt vei. Så her starter vi med en n-tegradsligning og prøver å finne røttene. La oss starte med røttene og se om vi kan finne en ligning. Så det jeg tenker meg er at jeg starter med n tall. De kan være reelle eller komplekse. R1, R2 ut til Rn. Og så leter jeg etter en ligning, en n-tegradsligning, som har disse som løsninger.
Så når jeg søker ligning, så jeg har disse altså, søker ligning med disse som røtter. Så det er på en måte motsatt problemstilling av den vanlige. Vanligvis har vi en ligning, leter etter røttene. Her starter vi med røttene og ser etter ligningen. Dette her er veldig enkelt. Vi kan rett og slett sette sammen en ligning hvor jeg tar den ukjente minus R1 ganger med den ukjente minus R2, og så videre. Siden det er en viss sjanse for at vi får komplekse røtter, så la oss ta høyde for at alle ting kan være komplekse. Så la meg kalle den ukjente for Z. Jeg tar Z minus R1 ganger Z minus R2, og så hele veien opp til Z minus R1. Skal dette uttrykket være null, så må Z være lik ett av tallene R1, R2, og så videre. Fordi skal et produkt være null, så må minst en av faktorene være null. Så dette produktet er null når Z er lik henholdsvis R1, R2, og så videre, og har ingen andre nullpunkter. Men hvis jeg nå tar dette uttrykket og ganger ut, hva får jeg da? Jeg får opplagt et polynom, og graden er n, fordi jeg har n faktorer, og den største faktoren får jeg ved å velge z fra hver av disse. Så dette når jeg ganger ut er pz, som er et n-gradspolynom. Så det betyr at jeg har funnet en ligning som har nøyaktig R1, R2 opp til Rn som løsninger, nemlig ligningen hvor jeg tar dette polynomet og setter det lik null. Så det er altså ikke noe problem å starte med en tall og produsere et n-gradspolynom eller en n-gradsligning som har disse tallene som røtter. Og nå ser vi også hva det ville si at vi hadde multiple røtter her. Det betyr bare at jeg velger samme tall flere ganger her. Kanskje Rn og R2 er like. Da vil Rn, R2, som da er like, dukke opp som en slags dobbeltrot i dette uttrykket. Og vi ser også at vi kan ha komplekse røtter her. Vi kan la Rn og R2 kanskje være komplekse ting, og så får vi et polynom ut med komplekse røtter. Og det kan tenkes at selv om Rn og R2 er komplekse, så vil pz være et reelt polynom. Så nå har vi snudd problemstillingen på hodet. Det beviser ingenting, men det viser at det er en slags naturlig sammenheng mellom det å ha en røtter og det å være en n-gradsligning. La oss da skrive opp det resultatet vi er på jakt etter. Det heter algebraens fundamentalteorem. Og selv om matematikere allerede på 1600-tallet begynte å tippe at dette måtte være riktig, så ble det først bevist av Gauss helt på slutten av 1700-tallet. Og det sier da følgende. Anta at vi har et polynom. Anta at P av Z er et komplekst polynom. Det betyr at koeffisientene godt kan være komplekse tall. Og vi må ha med graden av n-te grad. Så det betyr altså at P av Z er et uttrykk av denne typen her. Først et gitt tall an, som godt kan være kompleks, siden dette er et kompleks polynom, ganger Z i n-te, pluss an minus 1 ganger Z opphøyd i n minus 1, og så videre med fallende potenser, helt ned til an-z pluss an. Sånn, det er utgangspunktet, at vi har et polynom av n-te grad. Da sier teoremet, da finnes det komplekse tall, n stykker, altså R1, R2, opp til Rn, slik at dette polynomet kan skrives som et produkt. Først må jeg ha med den ledende koeffisienten her, a i n-te, men resten er da et produkt av z minus det første tallet, r1,
ganger Z minus det andre tallet R2, og så hele veien ned til Z minus Rm. Og det er hele teoremet. Hva betyr det? Jo, det betyr jo at den n-tegradsligningen vi får ved å sette pz lik 0, har røttene r1, r2, og så videre opp til rn. Siden disse tallene kan være komplekse, så kan vi ikke garantere at det er reelle røtter. De kan godt være komplekse alle sammen, eller bare noen av dem. Og de kan også være sammenfallende røtter, for det kan godt tenkes at rn er lik r2, og at R6 er lik R17, og så videre. Men vi kan i hvert fall faktorisere på denne måten her i n-faktorer. Og hvis en rot, for eksempel R1, skulle forekomme i tre forskjellige faktorer bortover her, så sier vi at den roten har multiplisitet 3. Og det betyr at hvis vi teller røtter med multiplisitet, så sier dette resultatet at en n-tegradsligning alltid har n komplekse røtter. Så det får et system i galskapen her. Graden til et polynom svarer alltid til antall røtter når vi teller med multiplisitet. Og dette er et eksempel på hvordan komplekse tall skaper enhet i matematikken. Hvis vi bare regner med reelle tall, så er det mange forskjellige muligheter når det gjelder antall løsninger her. Med komplekse tall får vi en enhetlig struktur. Og det er dette som ofte er styrken til de komplekse tallene, at de viser et mønster som ikke er så lett å få øye på når vi bare arbeider reelt. Nå har dette teoremet også en reell form, og det skal vi se på om et øyeblikk. Algebraens fundamentalteorem handler om komplekse polynomer og komplekse løsninger. Men ofte starter vi med reelle polynomer og er bare interessert i reelle løsninger. Og spørsmålet er, kan vi da få noe hjelp av dette teoremet? Så teoremet sier altså at hvis jeg har et polynom av n-te grad, så kan jeg alltid spalte det som et produkt av komplekse førstegradsfaktorer. Men, som jeg sa, hvis dette polynomet er reelt, altså har reelle koeffisienter, så er vi gjerne interessert i å spalte det i reelle faktorer. Og vi vet jo at vi ikke alltid kan spalte et reelt polynom i reelle førstegradsfaktorer, for selv annengradsligninger har av og til bare komplekse løsninger, og da kan vi bare spalte det i komplekse førstegradsfaktorer. Men det viser seg at vi kan si en del. For det viser seg at dersom et polynom er reelt, så vil de komplekse røttene opptrå i konjugerte par. Og det vil si hvis jeg har en rot på formen a pluss ib, så vil det konjugerte tallet, som da er a minus ib, også være en løsning. Og disse to røttene har samme multiplisitet. Så det vil si for hver faktor av typen z minus r, vil jeg ha like mange faktorer av formen z minus r konjugert. Så i dette uttrykket her bortover, hver gang jeg har et uttrykk av typen z minus a pluss ib, altså z minus r, så vil jeg også ha en faktor av typen z minus r konjugert, altså z minus a minus ib. Og nå viser det seg at dersom vi slår sammen, rett og slett ganger sammen, alle slike par av konjugerte røtter, så får vi noe reelt ut. Og det er lett å se. La oss ta det lille regnestykket. Hvis jeg omgrupperer her, kan jeg skrive denne her som z minus a minus ib. Kan jeg sette en liten parentes rundt den, og så gruppere på denne måten. Det er akkurat det samme uttrykket som her, jeg har bare gruppert litt annerledes. Og tilsvarende her borte, jeg kan skrive dette som z minus a, og gruppere det som et ledd for seg. Og så har jeg minus minus som i pluss, pluss ib. Og hvis jeg nå ganger sammen dette her, så kan jeg bruke tredje kvadratsetning, eller konjugatsetningen om dere vil. Jeg får det første leddet i a-en, nemlig z minus a i a-en. Og så får jeg minus det andre leddet i a-en, og det andre leddet er ib, så jeg får minus ib i a-en. Og hvis jeg nå ganger ut dette her, så får jeg her borte, bruker annen kvadratsetning, z i a-en minus 2a pluss a i a-en. Og her får jeg i a-en, som er minus 1, som dreper det minustegnet, og så blir jeg bare stående igjen med b i a-en.
så jeg får pluss B av. Og nå ser vi at det som så ut som et komplekst uttrykk, nemlig produktet av disse to komplekse faktorene, faktisk blir reelt når vi ganger sammen, for A og B er jo reelle tall. Her er det ikke noe i det hele tatt, så dette er et reelt uttrykk. Så det betyr at når vi starter med et reelt polynom, fordi komplekskonjugerte røtter kommer i par, så kan vi alltid slå sammen to og to faktorer, to og to komplekse førstegradsfaktorer, til et reelt annengradsfaktor. Og det betyr at når vi har et polynom, reelt polynom, og vi tar utgangspunkt i algebraens fundamentalteorem, som da faktoriserer på denne måten, og så slår sammen de faktorene som hører til konjugerte røtter, så blir vi sittende igjen med følgende. Det kan jo tenkes at dette polynomet har noen røtter som er reelle i utgangspunktet. De gjør jeg ikke noe med, de skriver jeg bare opp først. Så la oss anta at de reelle røttene står først her. Da får jeg z minus r1, og så videre oppover til z minus hva nå den siste reelle roten må være. Kanskje det er rj. Der har jeg tatt med alle de reelle røttene. Alle de jeg ikke har tatt med nå, de er komplekse. De kommer i komplekskonjugerte par. Jeg kan slå dem sammen til reelle annengradsfaktorer på denne måten. Så nå kommer en del reelle annengradsfaktorer. Z pluss, hva skal vi si for noe? Z i annen pluss A1Z pluss B1. Z2 pluss A2Z pluss B2, og så videre bortover. Så det betyr at et reelt polynom, det kan alltid spaltes, ikke nødvendigvis i reelle førstegradsfaktorer, men i en blanding av noen reelle førstegradsfaktorer og noen reelle annengradsfaktorer. Så vi har en form for algebraens fundamentalteorem, også dersom vi ønsker å holde oss blant reelle uttrykk. Det er ikke så enkelt som det komplekse tilfellet, for vi får ikke allting spaltet ned som et produkt av førstegradsuttrykk, men vi får det som et blanding av førstegradsuttrykk og annengradsuttrykk. Det er litt mer uoversiktlig enn i det komplekse tilfellet, og den enkleste måten å bevise dette her på er å gå veien via det komplekse. Så dette er et eksempel på at det komplekse tenkemåten hjelper. Det gir oss en ryddigere og mer oversiktlig struktur, og det gir oss et enklere bevis enn det å holde seg innenfor det reelle. Dette resultatet her, en spalting av reelle polynomer i første- og annengradsfaktorer, er viktig i grunnleggende kalkulus eller analyse. Det er dette her som på en måte er grunnlaget for integrasjon ved delbrøksoppspalting.